Nei, for det her er jo saken. Det her er laget mitt. Og det er lenge siden jeg har spilt FIFA Ultimate Team. Faktisk såpass lenge at jeg er nede i din 9. Så det vi må gjøre, det er å komme oss opp. Og jeg er keen på å komme opp til Elite Division. Så da må vi jo grinde. Han er Ibra. Og Zapata, å nei. Han her har faktisk et dårlig lag, han. Fordi det er left stick dribbling som er ja, on top. Ja, left stick dribbling, det er fortsatt dope, ja. Yeah, of course. Fortsatt dope. Dusj. Ja. Og så setter han ikke den. Er det noen som er vittne til denne golden der? På volleyen da. Puff. Åh, det er en god avslutning, Delpy. Chill. Chill. Chip. Åh! Det er nesten pissings. Det målet der, det telles ikke som en Baggio er god type scoring. Det gjør ikke det. Klasse. Delpy. Han går jo på alt han er da. Altså, 9. div. Jeg siste da. Men hvorfor gidder du det der? Get me out of this division. It's horrible, honestly. Ja, det var clean sweep. Det var grei skuring, det der. Kommer til pappa, Martin! Ja, se på god gutten. Det blir kult, det. Hæ? Boom. Ok, så Edda i Div 9 trenger noen lagkammerater. Jeg liker inn på Maguire i målet, altså. Eller Peter Crouch. Fuck, vi dunker Peter Crouch i mål. Ja! Pete Sørlott! Ok, Alex er her! Woo! Se på de statsa. De er jo helt steinsjuke. Den her er veldig fin. Vet du hva? Jeg er egentlig litt sånn der. Crouch er gøy. Men vet du hva jeg vil først og fremst ha? Jeg vil heller ha Espejord i gold. Vet du hva? Jeg fucker med det her. Jeg fucker med det her. Det er 9. div. Skal vi bare kødde Max, eller? Hvis vi får de her på full cam, det gjør vi jo ikke. Fordi alle skal spille i rare posisjoner. Men vet du hva? Det var en som nevnte Giroud midtstopper. Truls. Vet du hva? Jeg er enig. Bam! Hallo! Har dere sett noe vakrere? Ok, hva annet skal vi ha? Maguire wing. Ok, greit. Ok, greit. Harry! Ok, jeg føler... Altså, han kan kutte inn og så skyte med høyrebeinet. Vi har sett at den der slegga fungerer tidligere. Jeg liker den. Phil Jones på motsatt flanke. Er det bare jeg som har lyst til å se Fellaini i høyrebekk? Like a foul. Sweet. Nunes. Darwin. Venstrebekk, Nunes. Så hvem skal vi ha her? Podolski. Det er et ekstremt good shout, Omen. Og Espen Rudia. Så good shout. Boom! Det her er jo klasse. Dette er det vakreste laget jeg har sett. Ballo, Om Titti, Supersubs. Er vi happy da, eller? Ja. Og manager, ja. Ja, la oss gi... Yeah, of course. En liten jobb. Yeah, of course. Dub incoming. Oi, oi, oi. Eit. Søl og stikker. Tren om da. Se på meg. For en ball! For en ball! Dusj! Jeg er en manager i verdensklasse. Det er masterclass, var det? Trivella, da. Oi, ja! Oi. Luka! Luka Podolski! Ikke gjør det. Ikke. Make a shoot. We move! Han hadde lånt Martial! Dere så ingenting! Kutt! Dere så ingenting! He can score with his left foot. His wrong foot. He can score with his right foot. He can score from distance. He's probably the best poacher now in world football. I do think he's the greatest football player that has ever lived. Rabona bare sånn for å gjøre opp for sweaty goal, men... Jeg kan gjøre det på den måten her i stedet for. What the fuck?! What the actual fuck?! Nei! Det der skjedde ikke. Oi, kan vi markere, eller? Espejord. Nei, vet du hva? Jeg skal skylle på forsvaret. Dusj. Hvem er der inne? Sørlotten. Easy peasy lemon squeezy. Se på Darwin! Opp igjen! Nei, men... This performance is unacceptable. Fortsett da! Å, det er så digg. Hæ? Kom deg ned! Du må ned for å hente den! Spicy boys! Ok, kjør da, Phil. Åh, ser du 1-2-eren? Og så bare dusj. I'm in! Vinner vi en til, så er vi i mål i Division 9. Skal vi få litt motstand her da? Svaret er nei. Hvis jeg taper den her, så gifter jeg 10 subs. Ok. Brother, this guy stinks! Verre. Det er det. Men det er overkommelig. Se på Darwin. Nei! Det er ikke mulig. Det er faktisk ikke mulig. Nei. Darwin Nunes. Og det var jo forbanna dumt. If I speak, I am in big trouble.
Ah, det er over. Det er over. Så du vil ha match, du, ja. Du vil ha match. Men nå rakner det defektivt her. Det er jo ikke rart at linja mi er høy. Jeg har vært på attacking. Hvorfor sier du ikke fra? Strøkent. Videre til neste. Hva skjer med forsvaret nå? Det er liksom... Han drar på med den her hver gang. Om titty blast! Crouch, det er my fucking goat. Der sitter den, vet du! Sit your ass down! Og jeg er ikke ferdig. Enten så taper jeg, eller så vinner jeg den kampen her. Jeg er ikke ferdig. Nei! Den skal sitte! Nei! Den skal i hvert fall sitte! Åh! Og der fortjente jeg mer. It's not passion! Ja, da må jeg ha to seire da. Ikke gidd da. Ikke gidd. Det var på tide. Det var på tide. Dette er bare Messi. Immens Messi. Ankara Messi. Altså, han danser jo! Han danser! Oi. Det er den. Oi da. Endelig klarer jeg å gå forbi keeperen. Jeg hittet med Griddy også. Det er på tide, ass. Kjeft. Bra, Espior! Vet du hva, Espior? Du er en legende. Det er ikke et mål for meg. Kjør deg, Harry! Harry! The fucking goat, Maguire! Det er klart vi må gi tilbake til Harry. Det er klart det. Let's go. Ok. Potensielt sett kan det bli opprykk i neste kamp. Sapi, papi, saoko. Og Ødda jo også Sørlott. Er det en stream sniper? No. Ikke gidd da. Nei, men jeg bare faller av. Og så til slutt så er det ikke noe mer å falle igjen på Espior. Espior har liksom ikke, han har ikke gjort så mye. Espior. Kom an da. Nei, men den kampen her har jeg. Gi meg den ballen. Gi meg den. Men nå rakner jo forsvaret mitt helt her. Altså, Espior da. Er jeg offensiv igjen? Nei, det er jeg ikke. Nei. Espior er jo... Nå er han vaksinert. Det her går bra. Jeg har det her. Where my daughter's at? Det har ikke noe å si. Jeg må slippe inn litt til. Oppsi. Ja, yes, det er rødt kort også. Det er rødt kort. Ut med en. Det er gult da. Nei, det er straffe! Harry Maguire! You can't escape from Harry Maguire! Null stress. Lucas! Phil! Get in, lads! Det er Harry Maguire! Han skaper! Kjes! Espior! Espior, jeg sa det! Det kan hende at han kommer opp med matchvinne save! Nei. Alt vi har jobbet for, skal du bare kaste vekk. På den måten. Det var en helt syk kamp da. Det var en syk kamp. Og du er en stream sniper, så jeg vet at du tryharda. This guy is unbelievable. Ok, one win to go still. Zidane nå, ja. Nei, skal vi være støkk i den divisjonen her enda mer? Skal vi måtte vinne to på rad i stedet for?
Espejord. Strøkent! Den er altså strøken, og nå kommer den ut. Der. Der, ja! Bam! Okay, back in it. It's now or never, boys. We're gonna go up. We're gonna win the Champions League! Maguire jobber defensivt. Det burde han ikke. Han er min offensive bidragsyter! Det er så dårlig. Åh, det er bare min feil også. Nei. Han her har et for bra lag, og han er en OK FIFA-spiller. Bam! Ok, nice. Ikke noe offensiv. Jeg har troa på det her. Dette her er en fryktelig frustrerende fotballkamp. Han har... Ja, det er over. It's time to go! Jesus Christus! Jeg må... Jeg hadde ikke sjans. Nå skal vi speedrunne. Det er ikke et dårlig lag, det er det ikke. Kjør da! Sørlott! Det er Haaland som er Bitek Sørlott. Sørlott fra Wish er Haaland. Ja, det er egentlig bra at jeg stopper i spillet, for da kan gutta komme seg tilbake inn i posisjonen sin. Nei. Very bad. Never in doubt. Sånn. Jeg ville bare gi inn litt selvtillit. Det var det eneste. Altså, Maguire med en deilig takling der også. Totalt meningsløs. He could have been killed. Og det stopper ikke overgangen heller. Klasse. Så du bare finesser han inn den herfra. Straffe! Dommer, kom an! Hva er det som skjer? Klasse. Med en liten sånn der overveltning på Kondo. Oh my god. Klasse. Puff. Yeah, baby! Det blir for lett. Nå skal jeg bare sette den. Nå er jeg lei. Skal jeg få den her til å ragequitte? Apropos. Det er ingen som vet om den der gikk det eller ikke. Kontrolleren min rister. Nei. Det her er ikke mulig. Nei. Kontrolleren min rister. Jeg kødder ikke. Se på scoreline. Jeg scorete det målet der i blinde. Bare se nå. Den gikk inn. Det er ingen som fikk det med seg. Men den gikk inn. Nei. It's almost too good to be true. Det er faktisk too good to be true. Den mannen der er for god. Men det går bra. Yeah. Se! Han scorete. Den mannen ødelegger PlayStation min. Sett Harry Kane i målet. Ja, men nå må jeg være loyal til Espejord. We cannot replace him. Eller nei, det må jeg ikke. Jeg tror faktisk Kane er bedre. Kane har noen sånne hidden stats. Nei, vet du hva? Mye heller. Få han inn. Boom! Kyle Walker inn. Det er min siste upgrade. Nå skal vi opp til 8. div. Ok? Nå skjer det. Nei. Å, det krise. Der, ja. Se. Sørlott bomber ikke de her. Kødda. I do think he's the greatest football player that has ever lived. Hvordan kunne du gjøre det mot meg, Phil? Se, Sørlott setter de. Men jeg ville at dette skulle være din scoring. Æsj. Klasse, Sørlott! Kriger! My goat! Ja, Kyle Walker! Save! Oi, oppsi. Kyle! Da må vi skru på huet. Det er det verste jeg har sett! Det er fucking Zlatan Ibrahimovic med en afro! Balotelli! Da er det så mye som skjer! Jeg henger ikke med! Oi, det er taklinga si, det. Kyle! Nei. Nå har jeg jinxa det. Ikke ta den der, bra. Giroud, din forbanna goat. Dra på med litt skorpion, da. Bam! Han melder seg på in the last game, potentially. Nei, nå jinxer jeg igjen. Ja, det er bra det. Fordi jeg tror ikke den hadde gått inn. Selv om jeg liker det, Phil, så tror ikke jeg den hadde gått inn. Ballo. Wium! It's over! It's finally over! Hva er det den scoringen der lukter som? It tastes like...
promotion! Get them dubs in the chat! Opprykk, baby! Opp fra 9. divisjon med et lag sammensatt av brødhuer pluss Ødegård og Sørlo. Pretty much. Altså, jeg er stolt av det. Alle og enhver.